Født i 1963, og hvem var det? Hun humpa bortover på rumpa si, hun ha stygg stor fart og dårlig tid. Fikk første ski og fikk jævlig god glid. Og pappa smurt og kjørte rundt. This is my life. Inni Volvo satt en Otto. Skulle tro han har vunnet i Lotto. Det gikk fra Skomo til Gartland, med håret høyt og barten ut. Venke gikk i Poco Loco, og han strippa hår og krus. Det gikk veldig fort i svingene, plutselig var de tre og fire. Så ble da Venke plutselig banksjef, i hvert fall trodde vi det var slik. Venke har bursdag, har bursdag, og er 50 år i dag. 50 år i dag. Gratulerer mine dagen, vi håper den blir veldig topp. Ja, det var litt sånn. Gratulerer!